Velkommen tilbake til Lørdagsskål! Hallo! Hallo! Friends og Daddy! Velkommen tilbake til Lørdagsskål! Hallo! Hallo! Og musikk! Velkommen tilbake til Lørdagsskål! Og musikk! Har du ikke gjort leksene dine? Har du ikke? Sånn! Har du ikke gjort leksene dine? Har du ikke? Sånn! Har du ikke gjort leksene dine? Har du ikke? Sånn! Har du ikke gjort leksene dine? Har du ikke? Sånn! Friends og Daddy! Kom igjen, da! Nei! Dennis, da! Dennis, da! Dennis, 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 da! Friends og Daddy! Snik kamera over. Hallo! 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 Hei, Preben, velkommen tilbake. Hallo! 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 Friends og Daddy! Hei, Preben.